alle sammen, og velkommen tilbake til Nordic Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så begir vi oss ut på, hva heter det? Ukjent territorium eller noe sånt. Yep. Vi fikk forslag etter at vi hadde lagt ut No Mirror Makeup Challenge og Wrong Hand Mirror... Nei, no, Wrong Hand Makeup Challenge, så fikk vi et forslag på Facebook-gruppa våres. Eller Facebook-siden våres. Mm-hmm. Om det var noen som lurte på om vi kunne slå dem sammen og gjøre dem til Wrong Hand No Mirror Makeup Challenge. Pia, jeg passer. Challenge accepted. Let's go! Jeg skal bruke Mary Kay Timewise foundation min. Og jeg skal bruke Emit Makeup Diamond Heart Base Primer først. For den fikk vi en glossybox, og den har jeg ikke fått prøvd. Oh, too much! Husk på feil hånd nå da. Ja da, jeg holder jo på! Oh no! Og igjen, det her, altså det er vanskelig. Og så bruker jeg Beauty Blender. Og så vet jeg ikke... Opp! Det her kommer til å ende i håret, det kommer til å ende... Jeg var lur og satte bort håret mitt, da. Ja, du var lur. Fordi, altså, nå tenker jeg, når jeg sminker meg til vanlig, så bruker jeg venstrehånda også på å smøre ut sånne ting og sånn. Kan jeg da bruke høyrehånda nå? Vet ikke. Så vi velger å ikke gjøre det. Som foundation så skal jeg bruke Max Factor Skin Luminizer i fargen 55 beige. Jeg regner med at jeg trenger litt tidlig, altså. Og sånn, that's too much, sier du også. Oi, feil hånd. Og så tar du enda mi. Ja, men det ble jo borte. Det ble borte. Og så brukte opp ansiktet. Og nå tror jeg fikk det i håret, men det får bare gå. Altså, hvor sleis er dette mulig? Jeg holder kostene som en blyant. Gjør vi det sånn, og så skal jeg, nei, concealer først selvfølgelig. Da skal jeg bruke CoverGirl og Olay Simple Ageless Eye Concealer. Det er bare en sånn swirly ting her, som jeg har funnet ut at jeg skal prøve å bruke, fordi at han er snart for gammel, så jeg skal snart kaste den. Men da bare tar jeg litt på Beauty Blenderen min sånn. Under øyet så skal jeg bruke Maybelline Instant Age Anti-Age The Eraser Eye. Feil hånd. Og så skal jeg bruke EcoTools-kosten min til å blande det ut. Jeg har ikke følelse at dette blir veldig mye. Oi, det var i øynene. Jeg føler liksom ikke at det kommer ut noe produkt, da. Og igjen, jeg hadde samme problemer forrige gang. Jeg vet ikke hvor jeg skal se hen. I kamera, gud da. Ja, men det blir veldig rart for meg. Jeg har også noen kviser som jeg skal bruke bare samme til å dekke over, men jeg vet jo ikke hvor kvisene mine er nå som ikke jeg ser noe. Så da bare dabber vi litt overalt. Feil riktig bruke... Dab, du, Pia. Dab. Hvilken serie er det fra? Hva da? Dab. Jeg har også noen kviser et eller annet sted her, så jeg bare... Kjøkker det litt sånn... Det her tror jeg ikke har noe å si, altså. Og så går jeg over med EcoTools concealer brushen min. Jeg vet jeg har... Kan noen fortelle meg i kommentaren om det her er planet ut? For å si sånn, jeg vet at jeg har noen kviser et eller annet sted, men jeg tror ikke jeg tar sjansen på å prøve å finne den, så jeg bare tar litt sånn... Sånn. Da bruker vi MAC Paint Pot som base og primer, sånn som jeg alltid gjør. Og jeg bruker Urban Decay Eyeshadow Primer Potion ting. Og det her... Er det en sånn ting som det kan jeg faktisk med venstre øye, fordi at den er venstre øye. Det kan jeg med venstre hånda, for det gjør jeg med venstre hånda til vanlig, men nå ser jeg jo ikke hva jeg gjør, så det kommer jo litt. Pia ordner alt med venstre øye også. Men jeg er ikke vant til å ta det øyet her med... I øyet. Jeg tror jeg liksom dekker over... Har jeg øynbrynene igjen egentlig? For jeg har følelsen at jeg liksom har... Om du har øyebrynene igjen? Ja, om jeg, at jeg har tatt foundation og alt mulig rart, bare... Jeg tror jeg glemte å blande ut det her oppe. Jeg har på følelsen at jeg har det i øyet, da. Som øyenskygge så skal jeg bruke Wet n Wild Palette min i Knock on Wood. Jeg føler at... jeg har noe på øyet. Jeg har seriøst primer potion på øyet. Men jeg tenkte jeg bare skulle gjøre det her. Jeg skal bruke de to øyenskyggene her fra Kohl's.
Den ene har vi fått i Glossybox, den andre har jeg kjøpt selv. Det er da en veldig lys, litt sånn ferskenfarge, en mørk grønn. Og så for å liksom lage liksom noen ordentlig fin øyelukk, så skal jeg bruke også den her, Elf Loose Eyeshadow, i fargen... Hemmelig. Jeg begynner med den ferskenfargen som jeg skal... Oi, dersken, de her var... Ja, vel. Ja, det var utover hele da. Jeg begynner med den som jeg skal ha da på hele øyelokket. Så lokker vi øyet, altså. Jeg har da begynt med crease-fargen min da, for det er det jeg pleier å gjøre når jeg sminker meg. Ja. Og de her merker jeg med en gang og drysser kjempe mye. Det tror jeg kommer til å ødelegge hele looken din, Pjell. Ja! Nå er du ødelagt, du har fått øynskygge under øyet. Sånn. Jeg husker ikke hvor pigmenterte de her er. Jeg vet at de er ganske bra pigmentert, men... Men, altså... Herregud, jeg kommer til å brekke armen. Too sexy for my shirt. Too sexy. Nå bruker jeg... Ok. For sånn, helt ærlig, Pia, hva synes du? Du har rett til drysser. Hva kan det ha sagt? Ja, jeg må børste det bort etterpå før jeg går videre, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Sånn at liksom dette her ser... Da tar vi den fargen jeg skal ha på hele øyelokket, og det er jo da en mørk lilla, bare for sikker skyld. Den kommer til å stå skikkelig fint i stil til genseren min i dag. Ok. Si meg... Jeg ser ingenting. Si meg ferdig med første, og da bare... Feil hånd. Da tar jeg pudderkosten min bare sånn under, bare for å ta bort noe av det som drysset ned forhåndigvis. Oi. Så skal jeg ta crease-fargen, og da... Jeg vet ikke hvor øyelokket mitt er. Da tar jeg og bruker bare... Det her er en sånn sminkekost Guru har kjøpt på eBay en eller annen gang. eBay har de beste sminkekostene. Går vi til den grønne her, som heter så mye som... 28. Så må vi huske på det, at vi må blende. Ok, jeg ser ingenting på det ene øyet. Da må jeg gå over på nytt, sånn at jeg... Blend. Sånn, og så er det da... Herregud, det her drøsser, hva er det her for noe dritt? Jeg er så konsentrert, jeg hadde nesten glemt å puste. Og så legger vi det i creasen, akkurat sånn som vi gjorde på forrige øyet. Og så litt inn på kanten, og jeg er litt sånn redd for at den fargen her ikke, så jeg går over to ganger, sånn at jeg bare liksom tilfører den ikke er veldig pigmentert, så kan jeg bygge opp fargen litt. Men jeg likte ikke... Gidder du? Jeg likte ikke det at de drøssa så fælt. Hva ler du? Ok, og så børste jeg da bort litt øyeskygge igjen. Jeg blir alt annet enn det jeg faktisk skulle. Altså, jeg tenker nå at jeg egentlig er ferdig med øynene, altså. Ja, gjør det du. Så skal jeg gå over med denne Elf. Den kommer i en sånn morsom sånn ting. Og den skal jeg legge litt sånn da, oppå den ferske fargen, tenk det. Inn med tunga. Ok, da. Der tar vi, vet du. Så den bare legger jeg litt sånn da. Jeg skal nå begynne på øynbrynene mine, som er Model Co. More Brows. Den så nesten grå ut da. Og så er det det å finne øynbrynene sine. Her er det noe. Det kommer ting da, for jeg kjenner jo at det blir vått her. Ups, det var langt over. Og så husk, små bevegelser så det ser ut som hår. Noe som... Nå som jeg har lagt den fargen, så skal jeg blende. Da bare går jeg sånn lett over, bare for å... Ikke det skal være harde kanter, for du vil le. Harde kanter. Jeg føler at hvis jeg får sånn her på øyelokken, så ødelegger jeg hele looken. Og så skal jeg også legge den her under øyet, bare for å gi meg noe farge under øyet. Jeg har øyenskygge overalt, jeg. Dette ble skummelt, vet du. Sånn, jeg føler nå at jeg... Åh, det er fin da. Så, da er det gjort. Da skal jeg gå over på øynene mine. Jeg tror jeg skal bruke samme som Guru. Dette er More Brows Model Co. Og jeg skal nå gå på eyeliner. Oi, nå er jeg ganske trygg på at jeg bomma.
Jeg tenker at dette holder, jeg. Tenker at nå blir jeg fin. Jeg sitter så rett i ryggen at jeg får vondt i ryggen. Maskaren jeg skal bruke er Malibu Glitz The Balm Lashes Carbon Black Mascara, som Guru har kjøpt på Shop Meets A. Og jeg skal selvfølgelig bruke Tarte-maskaren min. Jeg bruker dette fine trikset med å se ned. Få se hvordan det blir. Ja, hadde du faktisk fått noe på da, så hadde du kanskje... Da, jeg trenger ikke så mye mascara, jeg føler jeg. Ja, da er det pudder. I puddergaven min så er det speil, så jeg åpner den mot dere. Dette er 17 Pressed Powder. Og så dypper jeg pudderbørsten min inn, og så går vi bananas. Jeg vet jeg i hvert fall har fått på, da. Jeg skal bruke L'Oreal Nude Magic BB Powder. Oi, sånn. Ups. Jeg har ikke speil i min, da. Because I'm a master. Sånn. Så skal jeg bruke faktisk den gangen her, så skal jeg... Jeg har den der øyenskyggen overalt. Jeg skal bruke en blush og bronzer fra e.l.f. Den også har speil, så jeg åpner den mot dere. Dette er Saint Luca kombinasjonen. Jeg måtte bare se hva som er hva, så da tar jeg blush først. Jeg tar bronzer først, jeg da. Og jeg bruker da Model Co. bronzeren min, som er en av favorittene mine. Og så bare går vi litt opp i hårfestet og i tinningen. Og jeg er liksom i tvil på med... Nei, feil hånd! Nei, nei, feil hånd, nei! Oi! Da må vi ta mer! Ja. Straffe! Straffespark! Jeg pleier jo aldri å bruke blush, så jeg vet jo så vidt hvordan jeg skal ta det på meg. Ok, sånn. Og så tar vi da bronzeren og bare går over i tinningen litt. Og ned her. Og så langs kjeven har jeg hørt at det er veldig fint å legge litt bronzer, for da blir man kvitt dobbelthaka. Ja vel. Jeg skal bruke en sånn blush, som har en sånn kost på. Det her, jeg har ikke peiling på hvor pigmentert det her er. Så smiler vi, og så bare ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Hva skal du gjøre? Lip liner er Essence Lip Liner i Cute Pink. Og det her er Rimmel Lip Liner i Indian Pink. Kjøtt da. Jeg klarer ikke å kjenne om man er på leppa mi eller om man har gått utenfor. Nei, jeg har ikke peiling, jeg. Jeg tror jeg klarte å holde meg innenfor. Men jeg skal da fylle inn leppa. Både den liplineren her og den leppestiften har vi fått tilsendt i posten av en av dere som ser på videoene våre. Tyra, tusen takk. Tusen takk. Lipliner er kjempefin, for den er veldig, veldig myk og deilig. Jeg hater lipliner som det gjør vondt å ta på seg. Nå husker ikke jeg om jeg har fått fylt inn hele... Men jeg går ut fra det. Og så... Fyller jeg da inn... Du ler, jeg hører du ler! Ja, ja. I leppestift så skal jeg bruke Maybelline Color Sensational i Fuchsia Flash. For å passe på at jeg har fått lip liner over hele, så... Bare smekker jeg leppene sammen, for jeg tar på meg e.l.f. Lipstick i Classy. Det er en veldig fin rosa farge. Og så... Her tar jeg da... Den har leppene. Helst ikke, da. Nei, men i helvete! Jeg bare tar på leppene. Jeg har et lite triks. Når du skal ta på oppleppa, snu leppestiften. Ja, gjør det. Da kommer den ikke utenfor. Nei, vi kan ikke bytte han. Jeg kan helt ærlig si at jeg føler meg penere nå enn forrige gang.
smakk, smakk. Og ferdig. Ferdig. Skal vi holde hverandre i hendene? Klar. En, ferdig, to, gå. Tre. Du har brukt bronzer, se! Altså, er det her mulig, da? Jeg har meget definerte øynbryn og meget definerte øyer. Og så har kameraet blitt skjevt. Ja. Å, herregud. Leppene ser jo ikke sånn halvverst ut. Er leppene litt sånn... Nei, leppene dine ble kjempebra. Du har litt utenfor her, men bortsett fra det, så er det liksom... Vi tar det bort, da. Nei. Og så har du liksom litt sånn fallout under øya. Mm-hmm. I dag mener jeg mye her. Men øyenbryna dine er jo virkelig liksom til å ta og føle på. De stjeler showet, føler jeg. Jeg tror ikke jeg traff øyenbryna mine noe særlig. Jeg har jo bommet totalt med bronzeren. Det ser ut som jeg har vært ute og krabba i møkka eller noe. Vi kan jo ikke gjøre noe annet enn å avslutte her, vi. Tusen takk for at dere så på. Tusen takk til Nadia for forslaget. Kom gjerne med flere forslag over ting dere har lyst til å se oss gjøre. Vi er ikke redd for å drite oss ut, for å si det sånn. Nei. Så tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!